Norges råeste treningsklesmerke The Shock Factor har nettopp utvidet performance-kolleksjonen med flere nye design og farger. Du fikk vel også med deg den dritkule tracksuiten som ble lansert for noen måneder siden. I tillegg har de også graphic-kolleksjonen som nå er restocket, og jeg kan med hånden på hjertet si at jeg selv nesten ikke bruker noen andre klær enn disse. Så om du er ute etter treningstøy med høy kvalitet, tøff design som er deilig å på seg og som sitter som det skal, så bør du absolutt ta en tur innom shockfactor.com der du kan bruke kode GYMBROS til 10% avslag på prisen. Se også til at du følger dem på Instagram der de fra tid til annen kjører giveaway av klær. Kim Valle. Stemmer det. Du kom, det ser ut som du kom i form til slutt allikevel. Ja, det så ikke så lovende ut for noen uker siden. Det så ikke så lovende ut. Det var 115 kilo valgås, så nå var jeg 95 kilo, så jeg er 20 kilo ned. Begynte du litt sent, eller? Ja, begynte litt sent, og så har jeg vært sykemeldt fra jobb, så, og jobben har liksom, jeg lent meg litt på jobben, veldig aktiv jobb, og forbrenner mye på jobb, og... Det blir noe helt annet om du helt plutselig, da, går fra å være aktiv, og så blir du stillesittende, ikke sant? Jeg har hatt litt vondt i ryggen, og slitt med bein og knær og alt mulig, så men jeg tror vi kommer til mål da, ja. Heldigvis. Ja, det ser greit ut, absolutt. Tusen takk. Og du klarte å vekte uten problem? Ja, 2 kilo, så er det litt å bygge på. Ikke sant? Til neste år, eller om 2 år, eller får se. Ja. Har preppen vært et rent helvete nå da, eller? I og med at du, for jeg regner med at du har måttet kjøre rimelig hardt, eller? Siste uken har vært ganske hard, men jeg har jo gått fra 6000 kalorier til 2,5, så er jeg ganske sulten, for å si det sånn. Jeg ser det. Så, nei, det har gått relativt greit. Så med tanke på kona som har vært på prepp, så det har ikke vært så mye sabling og kniving, det har gått ganske greit. Ja, det var egentlig mitt neste spørsmål, hvordan har det gått for kona din stille i bodyfitness? Det har gått overraskende greit faktisk, så av og til så er det litt sånn krangling, så blir det er så dumt, begge to er sultne, så vi ler av det, vet du. Ja, ja. Så, men det har gått veldig greit, vi tar det med et smil. Ja, sånn i forhold, for hun debuterte jo i fjor, ikke sant? Ja, forrige fjor var det. Ja, for i forrige fjor, kanskje, ja. Stemmer. Var det enklere å gå på prep sammen enn når hun var på prep alene? Jeg tror hun har hatt det litt verre nå, faktisk. At hun har hatt en litt tøffere prep nå. Så sist gang så hadde hun det ganske greit. Da hadde hun litt cheat meals, og nå har hun hatt 0 cheat meals, ingenting. Så har hun vært liksom fast dietmat i 4-4,5 måneder nå. Så det er ganske tungt. Men jeg tenker sånn mellom dere, sånn i forhold til å leve sammen, var det enklere å leve sammen når begge er på prep, eller at kun en er det? Det er jo lettere når kun en er på prep. Det er det, ja. Det er ok. Det. Så jeg føler i hvert fall det. Da er det litt sånn, det er i hvert fall den ene alltid glad og kan dra ho andre opp på en måte. Ja, ikke sant. Det er liksom ikke at begge to sliten og lei og irritert og alt dette her, så... Så det er nok litt lettere med en på prep, tror jeg. Tror jeg. Man gjør jo så alltid opp en formening før man begynner på prep, og det her med å stille, hvordan det er. Var det å gå på prep, var det sånn som du hadde forestilt deg, eller var det en helt annen verden enn du hadde sett for deg? Det var egentlig sånn som jeg så for meg helt til for 2 uker siden. Og så begynte helvete for 2 uker siden. Så ja. Det går ikke å forestille Nei, seg. Man må gjøre det. Man blir sånn levende zombie. Du går bare rundt i din egen tåkeverden og helt... Ja. Sånn sett er det kanskje greit at du ikke har vært på jobb. Ja, egentlig ganske greit. Så nei, jeg gleder meg. Det skal bli gøy. Ja, for du debuterer første gangen på scenen. Det er det, vet du. Er det noe du har tenkt på å gjøre lenge, eller? Ja, jeg har hatt lyst til å stille i mange år, og så har jeg slitt sånn med skulderproblemer og kneproblemer og rygg og you name it. Alt mulig, at senebetennelser og muskelavrivning i bicepsen og... Så egentlig bare hatt problemer hele tiden, altså stigespill. To steg frem og 4 tilbake, og så ja. Men nå er du her. Nå er vi her. Endelig. Endelig. Og da blir det blir, jeg regner med at det blir NM på hjemmebane neste, eller om 2 uker. Det gjør det. Så prøv å få enda skarpere form til NM. Gjerne en kilo ned, tenker jeg. Ja. Men jeg må si at jeg er overrasket den formen du faktisk har kommet i, for det... Det er ganske, det kom seg. For når jeg så... ikke sant? For når jeg så deg for en... 4-5-6 uker siden, jeg tenkte, han rekker aldri det. Nei, da hadde jeg fortsatt litt pose på... Ja, ikke sant? Så det har skjedd veldig mye de siste ukene. Ja.
Men var det veldig vanskelig å få det og slippe? Måtte dere liksom, eller har det gått sånn gradvis på noe? Jeg har hatt så mye mat å ta, vet du. 6000 kalorier å ta, så jeg, ja, det har gått ganske greit egentlig. Jeg har ikke drept meg på cardio og sånne ting. Nei, nei, okay. Men jeg har jo liksom hatt 15000 skritt og pluss mølle og trappmaskiner og dette her. Men jeg har ikke hatt noe sånn at du dreper deg med puls og... Nei, nei. Så det har gått veldig greit sånn sett egentlig. Ja. Jeg regner med at det skal bli godt, for jeg regner med at du får spise litt i morgen kveld. Jeg skal spise nå, etterpå. Altså, ikke hva jeg vil, men få karba opp. Bare få litt karb i deg. Ja, og det skal bli deilig. Ja, det ser den seg, ja. Så... Ja, men du får masse lykke til. Jo, tusen takk. Skal jeg ta en prat med kona di her, altså? Ja, kom med deg. Jeanette! Hei! Du må stelle deg i lyset her. Jeg spurte nettopp mannen din om det hadde gått greit å være begge to på prep. Ja, det har gått veldig fint det. Jeg regnet nesten med det skulle bli litt så bare egling og... Ja, ja. Men vi har for så vidt begynt å le hvis vi har begynt å diskutere. Ja, han sa det. For det er så dumt, vet du. Så... Hvordan har denne prepen vært i forhold til? For du debuterte for... Var det... 2021. 2021 var det. Den her var litt tyngre. Ja, Kim sa det. Jeg har vært litt sliten nå, siste tida. Men nei, ja, det er kjempegøy. Hva er det som har vært, eller hvorfor har det, tror du selv at det har vært mer slitsomt nå, denne preppen? Nei, for nå har jeg hatt mer sittestillende arbeid på siden. Ikke sant? Så før så gikk jeg 10 000 skritt på jobb. Men nå så er det liksom sittestillende. Så har jeg hatt litt mer clean mat, eller litt mindre carbs på slutten der. Så ja. Det er ikke så gøy. Nei. Men det har vært greit da. Ja. Jeg spiser jo alt. Alt og ingenting. Ja. Så jeg gleder meg. Det kjenner jeg. Og det blir NM på hjemmebane for deg også, regner jeg. Ja, da må jeg kjøre på. Ja. Så får vi se hvordan det går. Jeg er fornøyd uansett. Jeg har stått på og gitt alt jeg har. Det ser fin ut altså. Takk. Ser veldig bra ut. Ny bikini. Ja, ny bikini og greie. Veldig fornøyd. Har du satt opp? Ja, det gikk jo veldig bra nå når du debuterte. Du vant vel debutantklassen, gjorde du ikke det? Ja, jeg vant, og så fikk jeg tredjeplass på NM. Ja, ikke sant? Det er jo en knallbra. Ja, jeg er kjempefornøyd med det. Så det var jo litt sånn tanker nå, herregud, hvordan gjør jeg det nå? Ja, har du satt opp deg noen formening nå da, om plassering? Hva er du fornøyd med? Er det kun førsteplassen som gjelder, eller hva? Nei, jeg har jo sett meg litt ut. Jeg har jo lyst til å komme så langt opp som bare mulig, men jeg er fornøyd uansett. Det er veldig mange bra konkurrenter her nå, så ja, jeg er superfornøyd uansett. Er du så heldig så du får noen oppkarping i kveld, eller? Ja. Jeg gleder deg. Ja, veldig. Jeg har begynt å spise litt, og så er det jo mer i morgen. Har du vært helt i kjelleren, så som Kim har vært de siste to ukene også? Ja, et par kvelder på sofaen nå. Litt sånn, hater livet, og det er slitsomt å gå på do. Og... Ja, hver gang jeg reiser meg, så blir jeg så supersvimmel, ikke sant? Så det er bare sånn, holde seg fast og... Men nei, det har gått veldig fint alt i alt. Men den siste uka har vært hard. Sånn skal det være. Det skal være. Er du i form, så er det sånn. Man skal kjenne litt på det, men jeg er veldig fornøyd med hvordan formen er. Jeg føler det kler meg godt, så ja. Gleder meg til å se. Det var bra. Masse lykke til. Tusen takk.